Hjertelig velkommen til Civita kveld I anledning 40 år siden Falklandskrigen. Mitt navn Erik Løkke. Jeg rådgiver I Civita og skal være vert for dagens møte. Dette møtet arrangeres nøyaktig 40 år etter at den argentinske øverstkommanderende general Mario Menendez overga den argentinske garnisonen I Stanley på Falklandsøyene til generalmajor Jeremy Moore. Og britene kunne på nytt heise Union Jack. Om få strakser skal tidligere forsvarssjef Sverre Diesen beskrive prosessen frem til argentinsk overgivelse. Om hvordan britene vant den militære kampen på sjøen, I luften og på bakken. Mot slutten så kommer vi også innom hvilke erfaringer, både spesifikke og mer universelle lærdommer, vi kan trekke fra Falklandskrigen for 40 år siden. Vi skal holde på I underkant av halvannen time. Hvis du vil dele tanker eller kommentere, kan du bruke kommentarfeltet under her, eller dele tanker på sosiale medier med hashtag Civitakveld. Men vi har mye vi skal innom, så la oss sette I gang. Da ønsker jeg velkommen I studio tidligere forsvarssjef og forsker ved FFI, Sverre Diesen. Takk. Temaet I dag jo Falklandskrigen. 14. juni 1982 så kapitulerte argentinske øverstkommanderende på Falklandsøyene. Det skal vi komme tilbake der. Men jeg tenkte bare starte, Sverre. Du har jo hatt en lang karriere I det norske forsvaret, og du har jo også vært en del I den britiske. Kan du si litt om din bakgrunn med den britiske, og hvordan kontakten mellom det norske og det norske og britiske militæret Ja, det er jo tradisjonelt et veldig tett og nært forhold, må vi si. Vi regner jo britene som våre nærmeste europeiske allierte, og kanskje spesielt den delen av det britiske forsvaret som var helt sentral på Falkland, som jo var Royal Navy og The Royal Marines, har jo et spesielt forhold til Norge. Royal Marines begynte å komme til Norge på begynnelsen av 70-tallet, og har vært det britiske forsvarets eksperter på fjell- og vinterkrigføring siden den gang. Så de her jo med veldig jevne mellomrom, og det praktisk talt ikke et eneste år hvor vi ikke har en stor Royal Marine-kontingent med både marinefartøyer, helikoptere og forskjellige støttefunksjoner I Norge I faktisk uker, om ikke måneder, hvert år. Det for øvrig en av de tingene som den britiske sjefen for den ene av brigadene på Falkland, den som var sammensatt nettopp av Royal Marines og fallskjermsoldater, han foreleste på den britiske stabsskolen om Falklandskrigen da jeg gikk der I 1990. Og han gjorde et poeng av akkurat dette at uten den treningen de hadde I Norge, med det ganske ufyselige været og klima de hadde på Falkland, med temperaturer rundt null, vind, sludd, stort sett det verste man kan ha, uten den treningen og bakgrunnen de hadde fra Norge, så hadde de ikke greid seg så godt som de gjorde. Og hvor viktig det for det norske forsvaret å ha de kontaktene I Storbritannia, og være der og knytte kontakter og få erfaringer? Det veldig, veldig viktig, og rett og slett fordi vi jo som et lite land avhengig av å ha et nært forhold til en stormakt som kan, skal vi si, skaffe oss den kompetansen og den erfaringen som det veldig vanskelig å skaffe seg alene når man et lite land. For eksempel å sette sammen øvelser med så store troppestyrker at det blir en reell utfordring for de som skal planlegge og lede virksomheten. Det greier vi bare ved hjelp av større nasjoner, og da jo britene og selvfølgelig ofte også amerikanerne helt avgjørende I den forbindelse. Ja, det greit å ha med seg. Så skal vi gå over til det som tema for kvelden, nemlig Falklandsøyene og ikke minst Falklandskrigen. Og hvis vi bare ser på årsaken til konflikten, hvis vi nok så raskt, ikke veldig raskt, men litt raskt, skal oppsummere bakgrunnen for konflikten, hva skal vi si da? Ja, da må vi si at Argentina, som hadde overhøyhet over Falklandsøyene frem til 1833,
De har aldri akseptert det som skjedde da, nemlig at britene rett og slett tok hele Falklands arkipelet i besittelse, og det var fordi de trengte en flåtebase i Sør-Atlanteren, spesielt med tanke på å beskytte skipsfarten rundt Kap Horn. Og det var selvfølgelig renskåret imperialisme den gangen. Og dette har Argentina aldri godkjent, og har hele veien tatt opp dette internasjonalt og på annen måte. Men problemet har jo vært at befolkningen på Falklandsøyene, den er i all hovedsak britisk ættet, og de har ikke noe ønske om å bli argentinere, de ønsker å forbli britiske. Og britene har faktisk selv på mange måter innsett at dette er noe av en anakronisme, at dette landnåmet for snart 200 år siden for eksempel skal skade deres relasjoner med søramerikanske land. Og britene prøvde på mange måter å få falklenderne med på en minnelig ordning, en gradvis overgang til argentinsk overhøyhet med spesielle rettigheter for falklenderne, men det har vært altså tvert nei hver gang, omtrent som unionistene i Nord-Irland. Og da dette altså ble satt på spissen i 1982, så ble det krig av det. Mm. Så det var, man kan si at de grunnene som Argentina gjorde for å få krav på Falklandsøyene, de var ganske sterke rent sånn diplomatisk og folkerettslig. Ja, det kan man godt si. Det kommer liksom litt an på hvilken vekt man skal legge på folkemeningen i slike saker kontra, skal vi si, bakgrunnen for den britiske besittelsen av Falklandsøyene. Men så hadde det nok også litt med saken å gjøre at i 1982 så ble Argentina styrt av en usedvanlig brutal militærjunta, og da var altså Argentina preget av den samme type vanstyre som man ofte forbinder med militærdiktaturer. Og det var nok også et betydelig del av det argentinske motivet å styrke seg innenrikspolitisk ved å gjøre noe som var populært. Så dette var noe som vi i ettertid vet at juntaen bestemte seg for allerede i desember 1981, da det pågikk forhandlinger i regi av FN i New York, og hvor generalene altså sa at Falkland skal bli argentinsk i 1982, med diplomati om mulig, med militærmakt om nødvendig. Mm. Og det er vel grunn til å tro at støtten til i den argentinske befolkningen til ideen om at Falklandsøyen, eller Las Malvinas som det kalles der, var ganske sterk i Argentina, og det var jo også en måte å snu den litt sånn upopulære juntaen til litt mer nasjonalisme og triumferende holdninger. Ja, absolutt, og det er ikke tvil om at dette med Malvinasøyene, som de da sier i Argentina, at det var en sak som hadde stor folkelig appell. Og sånn var det riktig tenkt av juntaen, men som vi antagelig kommer tilbake til, det forutsetter at man lykkes med det man gjør. Hvis ikke, så kan det altså få motsatt konsekvens. Da. Mm. Ja, det var en litt raske bakgrunn for selve konflikten, og hvis vi da går frem til selve angrepet i april 1982, hvor godt forsvar hadde øyene? Det var vel ikke helt utenkelig at noe kunne skje. Det hadde jo vært diplomatiske forhandlinger, tonen var ganske skarp. Burde britene vært bedre forberedt? Ja, det kan man nok si, og det kan man nesten si også uten at det er ren etterpåklokskap. For som du sier, altså, stemningen var meget spent, og disse forhandlingene i New York, de kom egentlig ingen vei. Men Falklandsøyene hadde jo i realiteten ikke noe forsvar utover en liten gruppe med ca. 70 marinesoldater, altså nettopp fra The Royal Marines, i tillegg til det vi vel kanskje ville kalt en slags heimevern på 100 mennesker eller så. Hele befolkningen på Falkland er jo ikke mer enn 3000 mennesker ca., så de hadde en sånn liten territorial defense force, som vel ikke kom til å spille noen rolle i det hele tatt. Men altså, denne lille styrken hadde jo altså ikke noe annet enn faktisk en lett utstyr og håndvåpen å hjelpe seg med.
Og det var jo ingen match for den argentinske angrepsstyrken, som var på ca. 13 000 mann, med en flåtestyrke selvfølgelig i ryggen, og med betydelige mengder både tyngre våpen, tyngre kjøretøyer og slike ting. Mm. Men hvis de hadde så liten styrke der, altså det fremtid bare som symbol, så ville ikke den avskrekke noen ting som helst, så hvorfor i hele verden, hva gjorde den der? Var det noe som bare var stasjonert der for? Det var nok mest altså, symbolsk for å signalisere brittisk overhøyhet, men da argentinerne altså invaderte da, natten til 2. april, så skjedde jo det med en styrke som var altså, helt overlegen. Og selv om britene altså bet ifra seg for så vidt, så innså de jo fort at dette ville være en helt formålsløs sløsing med menneskeliv og verdier. Argentinerne hadde jo blant annet, altså, som jeg var inne på, den type tunge amfibiekjøretøyer som vi ser her. Så de britiske marinesoldatene, de måtte gi opp etter en forholdsvis kort motstand, som ikke desto mindre da krevde 5 argentinske liv og et antall sårede, uten at britene i og for seg fikk egne tap. Mm. Det er jo alltid, man snakker jo alltid med dette når man har fasit i hånd og kan analysere det da. Men hvis du tar oss tilbake til 1982, du hadde vel over gjennomsnitt interesse for disse spørsmål allerede den gangen. Hvordan opplevde du den situasjonen? Hvor mye visste man da i Norge og Europa om hva som skjedde? Det var jo ikke sånn alle gikk med internett på telefonen da. Neida, men som du sier, altså, jeg tjenestegjorde i Forsvaret den gangen, da var jeg vel løytnant eller noe sånt, og jeg hadde, interessant nok, jeg hadde akkurat avsluttet et års tjeneste i den britiske hæren i Tyskland. Og der var det jo også snakk om dette og forhandlingene som pågikk. Og nå ble ikke den avdelingen berørt av krigen i det hele tatt. Men jeg kom hjem til Norge i årsskiftet 81-82, så var jo dette gjenstand for omtrent samme type diskusjon som vi nå har hatt før krigen begynte i Ukraina. Kommer argentinerne til å invadere Falkland, og kommer britene i så fall til å svare? Omtrent som vi nå altså diskuterte, kommer russerne til å angripe, og hva kommer til å skje da? Men de fleste trodde jo at, for det første, argentinerne kommer ikke til å angripe til syvende og sist. Det tar de ikke sjansen på. Blant annet så var det en alminnelig oppfatning at amerikanerne, som selvfølgelig hadde stor innflytelse i Argentina, kommer til å holde dem i ørene. Men hvis de allikevel skulle finne på å gjøre det, så er jo britene, det er 12 000 kilometer fra Storbritannia til Falklandsøyene, så hva skal britene da egentlig gjøre, var jo egentlig resonemanget. Og da skulle, som det skulle vise seg, da regnet man jo i hvert fall ikke med en helt avgjørende faktor i den forbindelse, og det var at i nummer 10 Downing Street bodde en dame ved navn Margaret Thatcher, som kanskje var altså den avgjørende tungen på vektskålen her, med en annen statsminister, så er ikke jeg sikker på om britene hadde gjort som de gjorde. Mm, og det kan vi jo komme litt inn på. Hvordan skal vi oppsummere kapasiteten til det argentinske forsvaret? Hvor sterke var Argentina? Det argentinske militæret var egentlig i likhet med forsvaret i veldig mange latinamerikanske land ikke spesielt godt, hverken trent eller utrustet, og det har jo sammenheng med at veldig mange argentinske forsvar er først og fremst en innenrikspolitisk maktfaktor, og har først og fremst et slags ansvar for den indre ro. Og på dette tidspunkt var jo altså nettopp hæren faktisk den institusjonen som regjerte Argentina ved en militærjunta, og med hærsjefen, general Galtieri, som president. Marinen bestod av en for så vidt rekke store fartøyer, altså et hangarskip, en krysser, noen ubåter, et antall mindre overflatefartøyer, men alt var jo gammelt. Altså den krysseren som vi antagelig kommer tilbake til, den var for eksempel amerikansk i utgangspunktet, og lå i Pearl Harbor
7. desember 1941, men kom altså fra det den gangen og ble siden videresolgt til, til Argentina. Og også hangarskipet var altså nok så, skal vi si, utdatert på det tidspunkt. Unntaket var egentlig det argentinske luftforsvaret, for det var meget godt. Altså flyvåpnene skulle vise seg å være både dyktige og dristige, med blant annet moderne franske superetandard angrepsfly, med dette missilet som ble etter hvert veldig berømt, som het Exocet, som også var fransk. Og de bet jo meget godt fra seg, og flere britiske skip ble jo i realiteten senket av argentinske fly. Hvor står ekspertene på argentinske militære prioriteringer? Men det slår meg sånn, hvorfor var flyvåpene så mye sterkere enn alle de andre grenene? Var det litt sånn tilfeldig, eller litt sånn den ikke så gjennomtenkte? Var det noen spesiell grunn til det? Jeg tror nok at altså, når den argentinske hæren var stor og dårlig, så har det antagelig sammenheng med det jeg har hørt faktisk argentinske offiserer si. Nemlig at hærens viktigste oppgave er, som vi var inne på, det er å garnisonere Argentina. Mm. Og det er klart at Argentina er jo et kjempeland, og skal du ha en hær som skal være et slags vegg-til-vegg-teppe for intern sikkerhet i et så stort land, ja, så blir den stor. Og når da den argentinske økonomien var såpass skakkjørt som den var, så sier det seg selv at da blir ikke dette noe sånn kvalitativt veldig bra. Flyvåpnene derimot hadde jo liksom ikke den funksjonen på noen måte, så de kunne på en helt annen måte konsentrere seg om å være moderne og slagkraftige, og de hadde en dyktig sjef som også var medlem av juntaen, og som vel nok var den som kom best fra det på alle måter. Mm. Marinen og marinesjefen, admiral Anaya, var jo en av de som ivret kraftigst for dette angrepet og denne okkupasjonen. Nettopp fordi det selvfølgelig ville gi marinen en anledning til å skinne. Mm. Fordi det var jo altså 500 kilometer med åpent hav som skulle krysses, og så måtte man sette inn da det som måtte være en maritim ekspedisjonsstyrke. Mm. Men det var jo den som heller ikke kom særlig godt ifra denne operasjonen. Mm. Vi var jo for så vidt bitte litt inne på dette med hvordan britene reagerte. Vi vet jo at de reagerte, men la meg heller stille spørsmålet sånn, var det åpent at de kom til å svare militært på det angrepet? Og så kan man jo også stille spørsmål om hvorfor dette ikke utløste artikkel 5 i NATO. Det var jo et angrep på et NATO-land, britisk suverenitet. Ja, jeg tror nok at altså, britene, for det første, da de kom selv som over overraskelsen over at dette faktisk ble et angrep, så var de jo i tvil om hva de skulle gjøre. Det vil si, det har vært diskusjoner i den britiske regjeringen om dette, vet vi i ettertid. Men statsministeren, altså Mrs. Thatcher, hun var jo fra første øyeblikk helt klar på at dette kunne man altså ikke finne seg i. Så her var det bare en ting å gjøre, og det var å sette i gang og utruste en ekspedisjonsstyrke og sende den til Sør-Atlanteren. Det betød ikke at britene avskrev diplomati. Tvert imot, altså det var en voldsom diplomatisk britisk offensiv, både i FN og i andre, bilateralt og i andre sammenhenger. Men de startet altså de militære forberedelsene for at diplomatiet skulle ha troverdighet og ha noe å støtte seg til. Og så var de selvfølgelig spesielt opptatt av å få amerikanerne til å ta stilling for Storbritannia og mot Argentina. Og det satt jo også litt langt inne, for amerikanerne var jo veldig opptatt av å beholde innflytelse i Argentina. Så president Reagan gjorde flere forsøk på å få Galtieri i tale, men da amerikanerne skjønte at argentinerne ikke var altså, innstilt på noen form for kompromiss, så kom amerikanerne ned fra gjerdet og stilte seg bak britene, og det var en diplomatisk veldig viktig seier for britene. Mm. Når det gjaldt NATO, så skal vi huske at dette var under den kalde krigen, og NATOs liksom, rasjonale den gangen, det var jo
forsvar mot Sovjetunionen, og under omstendigheter som selvfølgelig var vanskelige, gitt Sovjetunionens militære overmakt, slik at det var aldri noe spørsmål om at NATO skulle være med på en ekspedisjon til Sydatlanteren for å ta tilbake Falklandsøyene. Og mange i NATO betraktet jo også dette som et litt sånn arkaisk utslag av brittisk imperialisme. Så diskusjonen var snarere... Var det de Storbritannia som også gjorde det? Ja, altså... men jeg tror det var nok et større tema om britene nær sagt skulle få lov til å svekke forsvaret av Europa ved å utruste et stort ekspedisjonskorps for å ta tilbake Falklandsøyene. Nå ble jo ikke den svekkelsen hverken så stor eller så varig at det betød noe i den sammenheng. Men det var liksom, i den grad NATO var inne i bildet her, så var det mer det som var problemstillingen enn at NATO skulle involvere seg direkte. Ville det vært lignende vurderinger i dag? Nei, altså i dag, hvor den kalde krigen er slutt, nå kan man si at nå har vi fått en ny kald krig som kanskje ville skrudd klokken noe mer tilbake til forholdene i 82. Mm. Men i hvert fall, altså, hvis vi ser bort fra det som foregår i Ukraina, i dag så ville nok NATO sett litt annerledes på det, eller litt mindre kategorisk i hvert fall. I en tid hvor det har tross alt vært flere tilfeller hvor NATO har involvert seg utenfor medlemslandenes territorium. Mm. Men den gangen så var det var en, tror jeg, nokså utenkelig forestilling. Mm. Hvordan var de globale oppfatningene? De fleste landene i Sør-Amerika, da med unntak av Chile, var vel bak Argentina? Ja, og dette er jo et sånt typisk eksempel, altså sånn. Alle de latinamerikanske landene er jo gamle kolonimakter under Spania, og alt som smaker av kolonialisme eller noe som har røtter i kolonialisme, så kan man regne med at da vil latinamerikanerne både nær sagt kulturelt og politisk stå sammen i en sånn situasjon. Med mindre det er, da, som du er inne på, andre konflikter som overstyrer hvordan man stiller seg. Mm. Og det britiske forsvaret, hvor sterkt var det i 1982? Det var jo ikke så sterkt som nær sagt britene selv liker å tenke seg, og som vi kanskje har vært vant til å se på det britiske forsvaret som. Men det var jo altså slik som det i grunnen har vært, og sånn som det har utviklet seg etter at britene, skal vi si, var ferdig med nedbyggingen av imperiet, de kvittet seg med verneplikten. Altså et relativt lite forsvar tallmessig, men uhyre profesjonelt og også veldig godt utstyrt, men altså betydelig mindre enn for eksempel både det franske og det tyske. Men Storbritannia var jo altså da allikevel ikke lenger noen global supermakt, eller noen supermakt med global projeksjonsevne, sånn som de var liksom, i hvert fall frem til 2. verdenskrig. Og slett ikke slik det var den gangen for eksempel Royal Navy var verdens største marine, og den var altså større enn de 6 neste flåtemaktene til sammen. Mm. Og det var vel derfor mange som trodde at britene kan liksom gjerne synes at her må de vise muskler, men har de faktisk muligheten til det i dagens situasjon? Og den tvilen, den var jo til stede også hos mange britiske politikere. Mm. Og hvis vi da ser på selve de militære kampene mellom april og 14. juni, hvordan artet de seg, og hva var nøkkelen til britisk suksess? Da tror jeg jo nettopp det faktum at det britiske forsvaret er godt, fordi det er lite. Britene har gjort et bevisst valg i så måte. Så var det liksom nøkkelen til suksess var jo at de hadde en overlegen profesjonalitet i alle ledd, altså stort sett alt de foretok seg var bedre enn det tilsvarende argentinerne gjorde.
Og med det ene uttaket at altså argentinske kampflyvere viste seg å være veldig dyktige, så var liksom britene bedre på alt, kan du si, og summen av det var altså at det gikk som det gjorde. Og hvis vi da ser på marinen, flyvåpene og hæren, hvordan komplementerte de hverandre, og hvordan foregikk disse kampene? Ja, så dette var jo en maritim ekspedisjonsstyrke, og sjefen for det hele var en admiral, Sandy Woodward. Og denne flåtestyrken, den var altså bygget opp rundt to av disse hangarskipene som vi ser her, HMS Invincible og HMS Hermes, som altså ikke var store hangarskip som de amerikanske, men store nok til at de altså fikk med seg et 20-talls kampfly hver. Og så var det en rekke andre kampfartøyer, da, som fregatter og destroyere, i tillegg til en rekke forsyningsskip og støttefartøyer, så en 127 fartøyer i alt. Og da var det jo også en troppetransportskip som fraktet hele 3. kommandobrigade og forsterket med to bataljoner av fallskjermsoldater. Og etter hvert også en infanteribrigade til. Så deployerte britene også en angrepsubåt, HMS Conqueror, som skulle komme til å spille en ganske viktig rolle. Og alt dette satte dem jo i stand til å etablere det vi kaller en eksklusjonszone rundt Falklandsøyene, hvor de sa at alle argentinske fly eller fartøyer som nå kommer innenfor denne zonen, vil bli skutt ned eller senket. Og dette var jo altså... Hvorfor en zone? Hvorfor sa ikke det generelt? Alle argentiner viser, de skyter vi. Nei, altså det var nettopp et forsøk på å begrense krigen og konflikten til å dreie seg om Falkland. Mm. Og at det ikke på noe tidspunkt for eksempel ble erklært krig mellom Storbritannia og Argentina, da ville jo noe sånt vært naturlig. Men altså nettopp for å nær sagt isolere problemet både politisk og militært, så var det altså Falklandsøyene som var fokus, og denne eksklusjonszonen, den ble altså innført for at argentinerne ikke skulle kunne verken forsterke eller etterforsyne, understøtte den okkupasjonsstyrken som satt på øyene. Og dette hadde jo argentinerne i realiteten ikke regnet med, men når det allikevel skjedde, så hadde de jo heller ingenting å stille opp med, på tross at de også hadde noen ubåter i sin marine. Men denne eldre krysseren som vi var inne på, som de hadde overtatt fra amerikanerne, Admiral Belgrano, den ble altså senket av denne britiske angrepsubåten utenfor faktisk eksklusjonszonen, og det var nettopp derfor en ganske omdiskutert britisk operasjon, og det har vært kritisert ikke bare av argentinerne, men også av andre utenforstående, som hevdet at britene her altså, skal vi si, skjøt uten å overholde sin egen eksklusjonszone og sine egne engasjementsregler. Og Belgrano ble senket med over 300 argentinske sjøfolk som mistet livet. Det var vel ganske åpenbart at den skulle brukes mot Britannia-krigen. Ja, så var den altså angivelig på vei bort fra Falkland igjen på det tidspunktet den ble senket. Så man har jo diskutert frem og tilbake om dette liksom var noe britene gjorde fordi de på tross av det ville sende et signal om at dette var alvor. Og det understrekte jo i hvert fall den situasjonen argentinerne på øyene befant seg i, nemlig at de var helt avskåret fra fastlandet. De var uten noen reell mulighet for å få forsterkninger eller forsyninger, og at de altså befant seg i en beleiringstilstand. Men var det sånn at argentinerne rett og slett bare hadde den strategi eller forhåpning at britene ikke kom til å reagere, og hvis de først reagerte, så var de litt satt sjakkmatt, eller da hadde de ikke noen store planer? Ja, altså det kan man egentlig godt si, at argentinerne hadde ingen strategi for det som faktisk skjedde. Argentinerne var litt sånn som russerne nå antagelig har tenkt før Ukraina-krigen. Russerne regnet jo etter all sannsynlighet med at de skulle ha kontroll på Ukraina i løpet av et par dager med et kuppartet overfall.
og ikke minst admiral Anaya, som altså var den argentinske marinesjefen, som ivret sterkt for dette, han avviste helt muligheten for at britene kom til faktisk å gjøre et forsøk på å ta tilbake øyene. Mm. Så argentinerne var jo egentlig da dette skjedde, så var de på mange måter helt uforberedt, både praktisk og mentalt. Mm. Vi kan jo ta og se litt nærmere på, eller snakke litt mer om den logistikkoperasjonen som briten hadde, for dette skjedde utrolig fort, den taskforcen, altså ekspedisjonskjøkken og så videre. Du skal jo ha ganske, altså, det sikkert en undervurdert del av forsvaret, hvor viktig de logistikkoperasjonene er. Du har jo selv ledet forsvaret. Dette var imponerende. Ja, altså, denne taskforce corporate, helt vel, som ble sendt av gårde, den gikk altså fra britiske havner, de første skipene, den 5. april, 3 dager etter angrepet. Det er, når man vet hva som ligger bak en sånn operasjon, så er det imponerende. Og det er jo mange... De var fullast da? Og da var det altså det ombord som skulle være ombord, så kom det jo flere fartøyer etter hvert selvfølgelig, men allikevel, og det er jo mange som hevder at liksom, britene er verdens beste til å improvisere, slik at og mange tekniske problemer som britene hadde stridd med ganske lenge, for eksempel å kunne tanke Hercules transportfly i luften, noe de i utgangspunktet var for langsomme til å greie. Det var altså sånn som de fant løsninger på mens forberedelsene til dette pågikk. Og det dreier seg altså om 12 000 kilometer, så de var jo veldig avhengige av for eksempel et sted om mellomlandet for fly som skulle videre. Og da brukte de Ascension Island, litt lenger nord i Sydatlanteren, som britene også snappet opp i sin tid, som en av disse mange øyene som de hadde kontroll på, som en del av å kunne kontrollere sjøruten til India. Mm. Det gjelder for eksempel St. Helena, hvor de plasserte Napoleon i sin tid, og en rekke slike småøyer. Men Ascension Island brukte de da som mellomlandingsplass etter hvert. Nå hadde de jo ikke noen flyplass på selve Falkland før etter krigen, men Ascension kom da til å spille en rolle som skal vi si, en mellomstasjon for hele denne ekspedisjonsstyrken. Ja, for du nevnte jo det at de dannet denne exclusion zone, britene. Så spørsmålet var om argentinerne hadde lignende selvplagte regler. Jeg tenker jo at britene var jo veldig sårbare når de var på åpen sjø. Ja. Hvis argentinerne hadde planlagt litt bedre, så kunne de jo påført britene mye større skade på veien til Ascension og videre til Falklandsøyene, spesielt med det gode luftforsvaret de hadde. Ja, men da skal man jo huske at dette var altså før man for eksempel hadde radarsatellitter som kunne gi argentinerne en pekepinn om hvor den britiske styrken befant seg. Det hadde de ikke noen mulighet for, og før de var fremme, så var jo britene langt utenfor rekkevidde av argentinske fly fra fastlandet. Slik at det var først da britene altså kom frem til Falklandsøyene at de kom innenfor rekkevidde av det argentinske luftforsvaret. Og hangarskipene, Invincible og Hermes, de passet jo på hele tiden å krysse utenfor rekkevidde av den argentinske radardekningen og rekkevidden på flyene. Slik at det var altså de fartøyene som av ulike årsaker måtte helt inn til øyene, som var sårbare for argentinske fly og flyangrep. Men denne eksklusjonssonen, det var jo den som etter hvert gjorde det mulig å starte landsettingen av i første omgang denne 3. kommandobrigade, forsterket med ytterligere 2 bataljoner fra det britiske fallskjermregimentet, så en stor brigade, må vi si, med hele 5 bataljoner, som etter hvert ble forsterket med enda en brigade. Og det gjorde jo at britene etter hvert kom opp i en
ikke fullstendig paritet med argentinerne, men, men i hvert fall en noenlunde jevnbyrdig styrke. Hvordan var forholdene her? Det var vel mange flere argentinske, altså hvis man bare teller antall soldater og antall i militæret enn britene? Ja, det, det var det jo. Men de hadde altså ikke noe i nærheten av den samme, skal vi si, treningen og, og forutsetningene for øvrig som, som de britiske soldatene hadde. Mm. Men så hadde selvfølgelig argentinerne hatt fordelen av at de kunne altså gjøre forberedelser, mens skal vi si, dagene og faktisk ukene gikk. Altså den britiske landstigningen skjedde 21. mai. Da hadde argentinerne vært på Falkland i, i over en måned, og hadde altså kunnet bygge stillinger, legge minefelter, bygge sperringer, forberede forsvaret. Og i dette helt åpne og vegetasjonsløse landskapet, så, så hadde jo også forsvarerne mange fordeler. Lange skuddfelter, altså god observasjon. Angriperen blir veldig sårbar selvfølgelig når man må rykke frem og gi et sånt helt åpent landskap som ville nærmest minne om en norsk fjellvidde, bare med noe mer vegetasjon. Og vi ser jo på kartet at britene kunne altså ikke stige i land direkte mot liksom, det argentinske tyngdepunktet rundt hovedstaden Port Stanley. For det var for godt forsvart, og, og britene hadde jo heller ikke noen mulighet for å gå i land fra fartøyene sine med langgangsfartøyer rett mot en, en befestet strand. Mm. Så de gikk i land på den andre siden av East Falkland, altså den, den ene av de to store øyene, i San Carlos Water heter det der. Og så måtte de altså kjempe seg frem tvers over øya og frem mot Stanley. Der måtte de vel være veldig sårbare for argentinske fly og ja, det var de jo da. Og da hadde de jo altså, delvis hadde de jo luftvern som ble satt i land og som opererte sammen med, med marinesoldatene. Men delvis så hadde de jo også en paraply i form av luftvernsystemene til, til fartøyene, som nettopp altså av den grunn måtte ligge i farvannene rundt øyene, og sånn sett utsatte seg da for argentinske flyangrep, men det var altså svært viktig for å kunne støtte bakkestyrken inne på land med luftvern. Så hadde britene også, jeg hadde gleden av å lede et sånt vinterkurs for allierte offiserer et par år etter krigen på den norske infanteriets skyte- og vinterskole på Elverum. Og der var det flere briter, og flere av dem hadde vært med på Falkland, og så spurte jeg en av dem, og han kom fra Special Boat Squadron, som er den britiske marinens spesialstyrke, motstykket til Hærens SAS, Special Air Service. Og så spurte jeg om han hadde vært på Falkland. Nei, han hadde ikke vært på Falkland. Ja, men liksom Special Boat Squadron var jo på Falkland. Ja, men han hadde ikke vært på Falkland. Han hadde vært på det argentinske fastlandet. Så han hadde altså ligget i en skjult observasjonspost, da, nedgravd, i nærheten av en argentinsk flybase, og meldt over radio at nå tar det av altså et antall fly, sånn og sånn, for å gi varsel nettopp til det britiske luftvernet. Så det var en ganske kritisk faktor. Og hvordan var det britiske flyvåpnet? Så vi mye sånn direkte kamp mellom argentinske og britiske fly? Eller? Ikke veldig mye sånn dogfight, og det hadde jo sammenheng med at argentinerne hadde faktisk ca. 120 operative kampfly på dette tidspunkt, og ca. halvparten, eller snaut halvparten, var altså disse franske angrepsflyene med Exocet-missiler. Og de hadde rekkevidde til å komme helt frem og avfyre både missiler og bomber for så vidt. Men de jagerflyene som skulle eskortere angrepsflyene, de hadde nesten ikke rekkevidde til å komme helt ut i Falklandsøyene, og de hadde i hvert fall ikke rekkevidde til å holde seg der over noe tid, og for eksempel støtte direkte de argentinske bakkestyrkene. For de opererte helt i utkanten av sin rekkevidde. Og det gjorde jo at det var stort sett
disse meget farlige argentinske angrepsflyene med missiler og bomber, som de brittiske jagerflyene, som jo var avhengig av å operere fra hangarskipene, det var dem de konsentrerte seg mest om. Hadde argentinerne også noen andre mindre sånn nærstøttefly som heller ikke var helt ufarlige, men i det store hele så ble dette en duell mellom disse brittiske Harrier-jagerflyene, og det er de som altså har denne evnen at de kan ta av og lande vertikalt, rett og slett ved å tilte jetmotorene slik at de står loddrett, og så stille dem vannrett igjen når de skal altså fly rett frem. Dem hadde altså britene 42 av, hvorav de mistet faktisk, tror jeg, omtrent 10 eller noe sånt. Så i noen grad så det var noen sånne det flyverne kallet dogfights mellom argentinske og britiske fly. Så det som vi så mye i 1940 mellom Luftwaffe og Royal Air Force, altså der var luftherredømme var ekstremt viktig. Ja, og det er det jo i vår tid alltid, altså det er umulig å vinne en bakkekrig hvis man samtidig er helt underlegen i hvert fall i luftrommet. Og hvordan var det da i Falklandskrigen? Var det sånn at britene fikk nok kontroll over luften til at... Britene fikk en tilstrekkelig kontroll over luften, og etterhvert så brukte jo også argentinerne opp disse Exocet-missilene. Det siste missilet ble brukt i et forgjeves forsøk på å finne et av hangarskipene, og bruke det siste missilet på det. Og det greide de ikke, blant annet da fordi hangarskipene som sagt holdt seg på betryggende avstand. Men argentinerne hadde altså ikke kapasitet til å ikke fly som kunne støtte deres egne bakkestyrker i særlig grad, mens de britiske herjerne, de gjorde jo det ved flere anledninger, blant annet da en britisk bataljon inntok dette lille tettstedet Goose Green, så skjedde det blant annet med støtte, ganske viktig som det skulle vise seg, fra disse hangarskipsbaserte britiske flyene. Og da kan man jo si at landgangen, som jo var en av de større risikoene under krigen, var veldig vellykka. Ja, det var den absolutt, men det var altså nettopp derfor at britene ble tvunget til å gå i land et annet sted enn mot en forsvart strand som rundt Stanley. De måtte finne et punkt hvor det ikke var noe argentinsk nærvær, annet enn kanskje en observasjonspost, og det var det jo. Men det ga britene en mulighet for å komme i land i denne sårbare landstigningsfasen som det alltid er når man skal gjøre en sånn operasjon. Få et fotfeste på land, få i land tropper, få i land forsyninger, konsolidere dette før man starter liksom, fremrykningen. Så mistet jo britene også et transportskip som het Atlantic Conveyor. Det ble også senket av et sånt Exocet-missil. Og ombord i Atlantic Conveyor så var altså alle, så godt som alle britenes store og tunge transporthelikoptere, for de hadde jo planlagt å kunne ferge soldatene over noe større avstander ved hjelp av helikopter, som området egnet seg veldig godt for. Men fordi så godt som alle helikopterne gikk til bunns med Atlantic Conveyor, så ble altså dette en ganske stri tørn fordi soldatene måtte marsjere til fots innimellom hver trefning, hver kamp med argentinske styrker, så måtte de altså gå og bære stort sett alle forsyninger. De hadde en del beltevogner som de kunne bruke, men typisk nok, da brigadesjefen i 3. kommandobrigade, Julian Thompson, skrev sin erindringsbok om felttoget, så heter den typisk nok No Picnic. For dette var altså en ganske tøff tur som vi ser. Her er det som marinesoldatene på marsj i et typisk Falklandslandskap. Ja, ikke sant. Men da var vel mye av den treningen de blant annet hadde gjort i Norge et godt eksempel på hvor verdifull og hvor nyttig den er. Ja, det er det absolutt, og det sa jo som sagt brigadier Thomsen også, at uten den treningen så hadde de fått store problemer, og det er jo nettopp fordi
De mestret altså dette som de møtte på Falkland med våt kulle, altså tørr kulle, hvor det 10-15 minusgrader hele tiden. Det jo egentlig ikke noe problem, det bare å kle seg godt. Men dette når altså temperaturen hele tiden svinger rundt null, og du først blir våt, og så fryser det til, og begynner å blåse kanskje, og denne stadige svingningen rundt null grader, det noe av det farligste som finnes i forhold til både forfrysninger, i forhold til sånn generell nedkjøling, hypotermi, og det krever at en militær avdeling har veldig gode innarbeidede rutiner for å bevare stridsdyktigheten under sånne forhold. Og det jo noe av det vi har lang erfaring med i Norge, og som britene da har skaffet seg tilsvarende ved å være mye her, og som ikke alle de argentinske soldatene hadde, så de led jo ganske sterkt under dette, mange av dem, for de kom jo fra helt andre, eller fra deler av Argentina, hvor klima var et helt annet. Og hvis vi da oppsummerer kort den britiske strategien, det virker jo som de hele veien hadde fokus på dette, få rask fremrykning, ha alle de fasene som de trengte, og at de ikke fikk noen sånn avgjørende tilbakefall. Altså de følgte, virker i hvert fall sånn at de følgte planen og lykkes med det? Ja, altså det kan man godt si. De følgte planen og lykkes med det. Men det er veldig viktig, tror jeg, å være klar over at altså britene, selv om Mrs. Thatcher var helt innstillt på at her skulle foretas en militær operasjon, og man skulle gå for en militær løsning, hvis man ikke lyktes med det diplomatiske sporet, så det var en som vi har vært inne på, det var en betydelig diplomatisk innsats fra britene, både i FN og bilateralt mot amerikanerne, og for så vidt også mot argentinerne. Men da det var klart at det ikke kom til å bli noen form for avtale i det hele tatt, så var det som ingen tvil, og da kjørte de på, nær sagt. Og de lyktes med det først og fremst, som jeg sa, fordi de var ulike mye bedre på alle nivåer, fra, skal vi si, det øverste ledelsesnivået og helt ned på den enkelte mann. Mye bedre enn argentinerne visste seg å være. Og hvis vi da ser på når de hadde lykkes med landgangen, altså igjen, altså, vi var vel inne på at argentinerne var overtallige, og det er vel en sånn generell regel om at hvis du skal angripe, så må du være tre ganger så mange som det forsvaren, altså 3-1-prinsippet. Men i hvilken grad var dette gjeldende? Dette var jo åpenbart ikke så gjeldende i Falkland siden britene vant. Og hva skyldtes det? Hvor mange flere måtte argentinerne vært for å kunne utjevne profesjonaliteten til britene? Nei, altså det jo et veldig godt spørsmål, og den regelen som du viser til, det jo en sånn mye benyttet tommelregel, og i dette tilfellet så selv om den regelen må benyttes med stor forsiktighet, så jo dette et av de tilfellene hvor man nesten skulle tro at den har ganske stor gyldighet, nettopp for de som vi var inne på. Terrenget på Falkland, det faktum at argentinerne hadde hatt god tid til forberedelser, det faktum at de faktisk var i noe overtall, alt dette skulle tilse at dette skulle de ha greid under ellers like forhold. Men da kan man jo spørre seg, altså hvis for eksempel problemet er at man egentlig ikke motivert for å slåss, og mange av de argentinske soldatene var antagelig ikke det. Det var vernepliktige som kastet inn i dette uten noen spesiell, skal vi si, uten noe spesielt ønske om å komme dit. Da spiller det jo egentlig ingen rolle om du altså 2 eller 3 eller 4 ganger så mange. Altså, hvis ikke moralen og disiplinen og viljen til stede, så blir jo antallet for så vidt irrelevant. Så var det nok også deler av den argentinske styrken på bakken som bet godt fra seg, og som blant annet dette marineinfanteriet som også Argentina hadde noe av. Men totalt sett så ble det altså for dårlig kvalitativt i alle ledd egentlig.
Mm. Det var vel også sånn lignende i den første golfkrigen, altså Saddam Hussein og Irak hadde jo betydelig flere styrker, men de var vel dårligere motivert og betydelig dårlig utstyrt og dårligere trent. Ja, og der var nok, men der var nok også den teknologiske forskjellen på partene var jo også større enn den var på Falkland, og argentinerne hadde altså mye godt utstyr. Og selv om britene hadde et overtak på enkelte teknologiområder, så var nok allikevel forskjellen mellom britter og argentinere på Falkland, den var mindre enn forskjellen på koalisjonen og irakerne i under Gulfkrigen. Mm. Og hvis vi, nå igjen ser vi jo dette i etterkant med all etterpåklokskapen man kan ha, 40 års erfaring og mye som er skrevet. Hvis man ser tilbake igjen til 1982, mai-juni 1982, hvor sikre var de som fulgte dette på at britene kom til å vinne? Det tror jeg altså de fleste av oss var nok så sikre på. Og da vil jo i Norge så vil jo de fleste liksom nær sagt holde med eller tro mest på britene, fordi det er som dem vi heier på vanligvis, for å si det på den måten. Altså vår sympati var hos britene, og da er det veldig lett å tenke seg at britene kommer til å vinne. Mm. Men selv når man prøvde å stenge liksom den alminnelige sympati for britene, både sånn generelt og militært, stenge den ute, så tror jeg, og jeg mener å huske, at på de diskusjonene vi hadde om dette, at dette kommer britene til å vinne, nettopp fordi de som ble satt inn i denne operasjonen fra britisk side, det var de desiderte eliteavdelinger i det britiske forsvaret for denne type krigføring. Altså ikke infanterisoldater som er trent og utstyrt for å føre mekanisert krig med stridsvogner og stormpanservogner og en mekanisert organisasjon. Men det er altså britenes aller beste, skal vi si, lette infanteri. Når det er det beste britene har på det området, så er det implisitt langt på vei verdens fineste lette infanteri vi snakker om. Og da er det vanskelig å se for seg noen annen utgang enn den som var. Også fordi selvfølgelig britene hadde jo egentlig den hele og fulle kontrollen med dette så lenge de hadde marinen hadde den fullstendige kontroll i farvannet rundt Falkland, og denne eksklusjonssonen var der, så kunne jo britene altså vunnet dette rett og slett bare ved å sulte ut argentinere. Men det ville de selvfølgelig ikke, delvis fordi de da ville altså utsette flåtestyrken for en stadig risiko fra det argentinske flyvåpnet, og delvis fordi det nok var en alt for passiv handlemåte etter Mrs. Thatchers smak. Men du kan si, for å oppsummere, kombinasjonen av den brittiske maritime overlegenheten og kontrollen i farvannene rundt Falklandsøyene, kombinert med kvalitetene som lå i de brittiske hærstyrkene på øyene, etterlot egentlig ikke noe særlig tvil om hvordan dette kom til å gå. Og hvor trygge var man på dette i Storbritannia på det tidspunktet, at man hadde den kvaliteten, at man hadde de forutsetningene som skulle til for å lykkes så bra som man gjorde? Det var jo betydelig skepsis, sikkert også i det britiske forsvaret, mot ja. 12 000 kilometer borte og bevise alle de tingene som du nå sa. Absolutt. Jeg tror nok altså det britiske forsvaret hadde nok selvtilliten på plass, for å si det sånn. Men det er som du sier, altså veldig mange av politikerne var jo veldig usikre på dette. Og man skal jo være klar over at for eksempel altså tilfeldigheter og andre omstendigheter som man ikke har kontroll over, vil jo ofte spille en ganske stor rolle. Og i dette tilfellet så var det for eksempel et faktum at argentinerne, når de angrep de britiske krigsskipene med vanlige bomber, altså ikke missiler, så var de altså så innstilt på at de måtte treffe, at de ventet altså helt til siste øyeblikk med å slippe disse bombene, som ikke hadde noen styringsmekanisme eller noe sånt, det var vanlige frittfallbomber. Og de var altså faktisk så innstilt på at nå må jeg treffe, at de slapp bombene i absolutt siste øyeblikk, faktisk så sent, at
armeringsmekanismen ikke rakk å slå inn, slik at bombene var altså ikke armert. I det øyeblikk de traff de britiske skipene. Og det var altså en rekke britiske skip som ble truffet av argentinske bomber, som da bare gikk tvers gjennom skutesiden og ut igjen. Og den britiske admiralen, Woodward, han talte opp de tilfellene, og så sa han at hvis det hadde vært altså seks slike mekanismer som hadde virket der de nå ikke virket, så hadde krigen fått et annet utfall. Så man kan nok si at britene også hadde en porsjon flaks når det gikk som det gjorde. Og hvis vi skal forsøke å oppsummere noen av lærdommene fra Falklandskrigen, en ting er jo taktiske og strategiske vurderinger på det militærfaglige. Hører gjerne litt om hva du tenker der, men det er også noen sånn politiske. Altså, en fare ved Falklandskrigen er jo at man kan bli overambisiøs. Og tro at man kan fikse ting mye enklere enn man kan. Ja. Men hvis vi tar det militære først? Ja, nei, jeg tror jo at her ser vi altså et bilde som viser marinesoldatenes innrykk i Port Stanley, og man ser jo her at det er en, skal vi si, se på ansiktsuttrykket at her føler man seg ganske ovenpå, og vi ser et berg av våpen som det er tatt fra de argentinske soldatene etter hvert som man avvæpnet dem, men og jeg tror nok at britene også trakk den slutningen at krigen beviste at liksom, betydningen av profesjonalitet i alle ledd, som de var ganske overbevist om fra før, den ble ikke mindre av dette. Og teknologisk så tror jeg vel at Falklandskrigen var viktig på den måten at det var den første krigen som demonstrerte nettopp det som senere er blitt et helt sentralt poeng, nemlig store plattformers sårbarhet for moderne missiler. Altså store krigsskips sårbarhet for missiler og våpen som kan avfyres på lang avstand og utenfor dekning av plattformenes eget luftforsvar, slik at det å beskytte kanskje spesielt marinefartøyer med et luftvern som faktisk ligger i flere lag utover fra fartøyet, og det å gjøre flest mulig fartøyer det vi kaller, eller gi dem det vi kaller stealth-egenskaper, altså at de ikke synes på radar. Det er noe som er blitt veldig viktig, og det var en erkjennelse som kom med Falklandskrigen. En annen veldig interessant side er jo også den, skal vi si, faren for operasjonssikkerheten som følger av en moderne medievirkelighet, altså det faktum at mediene og pressen refererer det som skjer i sann tid. Man er liksom ikke avhengig av å sende nær sagt telegrammer eller depesjer tilbake til hjemlandet. Og selv om britene her hadde fullstendig kontroll med journalistene, hvor de beveget seg og hva de gjorde, så skjedde det altså ved i hvert fall to anledninger at journalistene rapporterte tilbake om ting som faktisk enda ikke hadde skjedd, men som var planlagt. Blant annet angrepet på denne tettbebyggelsen på Falkland, som heter Goose Green, hvor dette ble omtalt på BBC før denne planen faktisk var iverksatt. Og bataljonssjefen ble jo da så rasende at han altså truet med å anmelde BBC for manslaughter, altså for drap. Og da denne operasjonen gikk inn, så var faktisk den samme bataljonssjefen en av de som falt. Men et annet tilfelle var jo også dette at britisk presse omtalte nettopp dette at veldig mange argentinske bomber ikke detonerte fordi de ble sluppet så nær at de var rett og slett ikke armert i det de traff målet. Og det gjorde jo at argentinerne gjorde faktisk store anstrengelser, i noen grad vellykket, med å justere disse mekanismene slik at bombene faktisk skulle eksplodere. Og det også er jo selvfølgelig da en stor fare for operasjonssikkerheten.
og aktualiserte spørsmålet om, om medienes arbeidsvilkår, altså hvor, hvor langt kan man slippe mediene inn i planleggingen av operasjoner, og hva skal de få lov å, å rapportere om eller ikke. Så på mange måter var Falklandskrigen en, en moderne, den første liksom, moderne krig sånn sett, både hva angår dette med missilforsvar og ting i den forbindelse, og dette med informasjon og, og medienes dekning av, av operasjonene. Ja, for de var vel også avhengig av å ha støtte tilbake i Storbritannia, så mediene spilte vel en rolle begge veier? Det er akkurat det. Altså, man, altså, de som leder operasjonen er jo også avhengige av å kunne kommunisere med, med sin egen befolkning, og, og ikke minst er dette viktig for, å, for at, at det skal være oppslutning om, om det regjeringen foretar seg og, og de operasjonene som, som gjennomføres. Men det er akkurat da denne vanskelige balansegangen mellom det som er legitimt og nødvendig, og det som faktisk er skadelig eller direkte farlig. Mm. Og hvis vi snakker mer om de politiske lærdommene, hva... Ja, da tror jeg vel det er riktig å si at krigen, i likhet med krigen i Ukraina, så demonstrerte den altså at konvensjonell krig i liksom dette formatet er en meget kostbar og risikabel affære. Ikke minst for de som starter den. Skal man bruke liksom militærmakt på den måten argentinerne her planla, og som russerne også planla i Ukraina, så skal man være veldig sikker på at man skal kunne skape liksom en ny situasjon, en ny virkelighet, en fullbyrdet kjensgjerning, som gjør at motparten egentlig ikke har noe annet valg enn å gi seg. Der hvor bruk av konvensjonell militærmakt utløser konvensjonell militær motmakt, der skal det i vår tid, og med dagens våpen og dagens teknologi, dagens virkelighet, så skal det veldig mye til at den type bruk av militærmakt er et, skal vi si, regningssvarende politisk instrument. Og hva hadde skjedd da om britene ikke hadde reagert? Det hadde jo møtt forståelse sikkert det også, at da hadde det blitt, de hadde sikkert hele veien hevdet suverenitet, men da ikke vært villige til å bruke militærmakt for å forsvare det. Hadde det skadet britenes troverdighet, NATOs troverdighet eller noens troverdighet? Ja, altså det er jo det som er med sånne ting. Altså, når sånne ting skjer, og ganske særlig i en situasjon hvor da et regime som det argentinske, og kanskje nå i enda større grad et regime som det russiske, hvis de får den erfaring at maktbruk, konvensjonell maktbruk, er mulig og regningssvarende, nettopp fordi motparten svarer altså ikke på denne maktbruken, ja, så er jo det en erfaring som gjør at de tenker at vel, det gikk bra denne gangen, kanskje det går bra neste gang også. Slik for så vidt Hitler altså tenkte på slutten av 30-tallet, da han altså i tur og orden utfordret vestmaktene helt til at han prøvde seg i Polen, og det ikke gikk lenger. Men det er jo det som gjør at vi nå også skal tenke litt på dette i forbindelse med Ukraina. Altså, hvilke konsekvenser har det å la russerne vinne i Ukraina? Ikke bare for Ukraina, men for oss. Hvis Putins konklusjon på en sånn utvikling er at, ja vel, de var altså ikke villige til å redde Ukraina, tro om de er villige til å redde Baltikum. Balterne er riktig nok medlemmer av NATO, men altså, ukrainerne var jo også på mange måter, Vesten ville jo også beskytte Ukraina, men altså, bare vi var brutale nok og truet litt med å rasle med atomsabelen, så trakk de seg. Så det man skal huske på i en sånn situasjon, som britene helt åpenbart, og Mrs. Thatcher sa det rett ut, altså, this will not stand, det er farlig å la et sånt overfall lykkes. Ikke bare med tanke på falklenderne, men med tanke på, som du sier, altså med tanke på vår troverdighet, NATOs troverdighet. Mm.
Og igjen, for vi skal være forsiktig med for mange paralleller her, men vi så jo den katastrofale uttrekningen av Afghanistan, som antageligvis også oppmuntret Putin. Ja. Man kan jo også trekke inn Georgia-krigen i 2008, så er jo sånn spørsmålet hva man skulle gjort i de tilfellene, men det synes jo åpenbart at denne type, når man ikke gjør noe, så intensiverer det, eller det bidrar til å skape en optimisme også på de folkene man ikke liker, eller de tyrannene som type Putin, ja. Da. Det er helt åpenbart, og skulle det vært interessant å vite i hvor stor grad Putin, som jo vi vet har den oppfatning at Vesten er dekadent, altså Vesten er en sivilisasjon på vei inn i solnedgangen, i indre oppløsning. Hans konklusjon på det som skjedde i Afghanistan kan neppe ha vært noe annet enn, ja, det var det jeg sa, det var det jeg visste. De er altså ikke i stand til å sette hardt mot hardt. Det ble vel også uttalt for russene og advart ukrainerne mot å stole på amerikanerne med henvisning til Afghanistan? Ja da. Og det er altså akkurat det som gjør at når man da som britene i en sånn situasjon skal ta stilling til hvorvidt man skal trå til eller ikke, så er ikke det en vurdering man må gjøre isolert. Altså, hvilken konsekvens vil det ha for Falkland hvis vi nå ikke aksjonerer, og hvilken konsekvens vil det ha hvis vi aksjonerer? Men det er altså å holde det valget og de ulempene som åpenbart følger av det, opp mot hva man risikerer også på lengre sikt ved å velge det ene eller det andre. Og der må man jo si at britene var, og Mrs. Thatcher spesielt kanskje, var forutseende og så helt tydelig at ikke bare ville dette være en gavepakke til den argentinske juntaen, men altså diktatorer og tyranner stort sett rundt hele verden, ville selvfølgelig gjøre akkurat den observasjonen og trekke akkurat den slutningen. Vi nevnte jo golfkrigen tidligere, det var vel en av de siste tingene som Thatcher rakk før han gikk av, og det var vel noe av det samme Saddam Hussein regnte med, hans eneste strategi. Vesten kom ikke til gidde å bry seg om Kuwait. Det var det, og det er jo det som er tragedien, at disse diktatorene veldig ofte regner feil. Altså, det gjelder Putin, som har undervurdert ukrainerne, det gjelder Saddam Hussein, som undervurderte Vesten, og det gjelder argentinerne, som undervurderte britene, og det har jo noen sammenheng med at alle disse autokratene og eneherskerne, de går jo i den samme fellen at de etter hvert omgir seg bare med mennesker som er enige med dem. Enten fordi disse folkene tror at de kan ha fordel av å nær sagt jatte med autokraten, eller også rett og slett fordi de ikke tør noe annet. Og så skjer da det som har skjedd gjentagende ganger. De kalkulerer feil, og så får vi altså da denne type konflikt som vi har hatt i tur og orden, både i Gulfen, på Falkland, og nå i Ukraina. Det slår meg jo sånn at, uten igjen å ta for mange paralleller, men ideen om at Vesten i større grad burde forhandle ut fra styrke enn for svakhet. Altså, når briten da hadde vunnet Falklandskrigen, så burde de jo satt i gang tiltak for å sørge for at du fikk en diplomatisk løsning på det. Og da hadde du ikke fått det signalet, lignende med NATO i Afghanistan etter 2002-2003. Det må jo være mye bedre å forhandle ut fra styrke og ha bevis for hva man har gjort. Når kan man gi mer på det diplomatiske området? Hvorfor gjør man ikke det? Nei, altså det tror jeg har noe å gjøre med at i liberale vestlige demokratier så har vi jo liksom den forestilling at det er en at diplomati er et makt- og påvirkningsmiddel i seg selv. Og veldig ofte så har jeg hørt liksom denne formuleringen militærmakt eller liksom en diplomatisk løsning. Og faktum er at det finnes jo ikke noe sånn som en diplomatisk løsning. Diplomati er ikke noe makt- og påvirkningsmiddel. Diplomati er en kommunikasjonskanal hvor man formidler sine intensjoner og ønsker og krav eventuelt. Men det er klart det er ikke noe troverdig diplomati som da ikke støtter seg til en eller annen form for makt.
det være seg militærmakt eller økonomisk makt eller, eller annen makt, slik at at det ikke noe, det altså rett og slett ikke noe, noen motsetning mellom militærmakt og diplomati. Og det som du sier, altså skulle man hatt mulighet for å nå frem med et diplomati, så må man forhandle fra styrke. Man må ha et ris bak speilet og si at vel, altså våre krav, våre fordringer er disse. Og så kan man jo selvfølgelig velge i hvor stor grad maktbruken skal være uttalt eller bare ligge der som en mulighet. Men det tror jeg er noe av forklaringen på at regjeringene i liberale demokratier i Vesten, de har liksom veldig vanskelig for å vedstå seg den type resonnement da. Det er jo et det er litt overraskende av den tiden et ganske banalt resonemang at disse tingene henger sammen med, og at og det er bare åpenbart sånn. Så, men det er vel noe med at hybris og den overmote. Jeg leste jo nå Max Hastings, som var en av de første journalistene på Falklandsøyene, som jo foreslo det at nå burde man forhandle etter man hadde vunnet og ble møtt med ganske skarp kritikk fra Thatcher, og at han av alle burde vite det. Jeg leste også at han opererte med noen tall som sa 15 milliarder dollar har britene brukt på forsvarøyene siden. Ja. Det slår meg ikke som det absolutt beste forsvaret med knappe ressurser i det britiske forsvaret. Vet du hva du tenker? Neida, det er jo helt riktig det, selvfølgelig. Og det ble jo sagt altså nettopp fordi det britiske utenriksdepartementet hadde i mange år forsøkt å nær sagt bli kvitt Falklandsøyene, men falklenderne selv satte seg altså, det var omtrent som tilsvarende i Gibraltar, som jo også er en sånn imperial anakronisme egentlig, men altså de som bor der vil ikke høre snakk om at dette skal liksom forhandles tilbake til da Spania i det tilfellet, eller Argentina i Falklandsøyenes tilfelle. Og det setter jo britene i en, eller satte dem i en tvangssituasjon. Så det er ikke sånn lett å se hva de skulle gjort annerledes, men som du er inne på, når de da altså kom i den situasjonen at de måtte bruke makt for å statuere et eksempel, så måtte de på mange måter også betale denne regningen i ettertid. Og det har selvfølgelig kostet flesk, men det er egentlig vanskelig å se at de kunne ha unngått det på noen måte. Og helt til slutt, Sverre, det er jo mange aspekter ved dette man kunne ta. Jeg tenker jo noe av det mest interessante, særlig fordi at vi har en pågående krig i Ukraina, og den kampen om narrativet, kampen om opinionen, den er ekstremt viktig i dag, da ukrainerne har vært utrolig flinke. Det var jo også viktig i 82 og Falkland og så videre. Hvor viktig har dette blitt? Ja, det er jo bare blitt viktigere og viktigere etter hvert som vi har fått på mange måter et samfunn hvor veldig mye av politikken er mediedrevet, og hvor norske statsråder, tror jeg, bruker sikkert like mye tid hver dag med kommunikasjonsrådgiverne sine som de gjør med embedsverket i departementet for øvrig. Det er i hvert fall min erfaring. Og det gjør jo at nettopp denne kampen om narrativet, denne kampen om virkelighetsbeskrivelsen, den blir svært viktig. Nå var jo det på Falkland, så var liksom omstendighetene såpass renskåret og klare, og det var en lite omdiskutert sak egentlig, men det er jo andre konflikter hvor dette er helt avgjørende, og hvor befolkningen i et krigførende land er mye mer delt i synet på liksom hvem som har rett og hvem som tar feil. Og da er det jo nettopp dette å ha et narrativ, en fortelling om konflikten, om bakgrunnen, om årsaken, om hvordan dette bør ende, som er den som vinner i konkurranse med andre narrativer. Og det kan jo ofte være sånn at også militære operasjoner, som vanligvis har en helt sånn konkret og fysisk militær hensikt, man kan faktisk tenke seg til dels store militære operasjoner som egentlig ikke har noen annen hensikt enn å bekrefte et narrativ. Altså man gjør noe som skal ha en effekt som gjør at man bare kan si at ja, se her, nå skjedde det altså noe fysisk på bakken som er helt konsistent med
med dette, denne, dette narrativet som vi har for denne konflikten. Så, så det en naturlig konsekvens av, av hele liksom, den mediedrevne politiske virkeligheten. Informasjonsoperasjoner blitt en, en helt sentral del av større militære operasjoner på linje med logistikk og etterretning og tilsvarende. Det slår meg jo også at en ting jo kampen om narrativet nå, men det foregår jo hele veien kampen om fortiden. Putins bruk av 2. verdenskrig som helt ekstrem, og, og uten noen som helst sammenligning for øvrig. Så, så tilfeldighetene hadde seg sånn at de var i London under 25-årsmarkeringen i 2007, og det var jo stort britisk pomp og prakt. Og, og du kjenner jo det britiske forsvaret ganske godt, Sverre, hvor viktig det å markere? Det jo en del som har litt sånn avspark mot sånn offentlige markeringer av forsvar og så videre. Hvor viktig dette for det britiske forsvaret og Falklandskrigen? Det representerte jo Storbritannia og det britiske forsvaret på sitt beste. Ja, det var det de gjorde. Og, og nå jo britene veldig flinke til å bruke sin meget lange og på mange måter skal vi si, gloriøs er et litt belastet ord på norsk. Det svarer ikke helt til glorious, som engelskmennene ville brukt. Men det klart, britene veldig flinke, og det har jeg erfart selv, de veldig flinke til å bruke sin, sin militære tradisjon og sin militære historie på en måte som, som egentlig ikke pompøs eller, skal vi si, opptatt av og skape liksom, en eller annen sånn ytre image eller fasade, men den er veldig... Det er ganske inkluderende. Den er veldig, og den er først og fremst rettet mot å bygge moral innad i, innad i forsvaret. Slik at for eksempel altså, i det enkelte regiment eller den enkelte avdeling i det britiske forsvaret, uansett forsvarsgren, så, så vil for eksempel årsdagen for begivenheter hvor, hvor vedkommende enhet har, har liksom hevdet seg med heder, vil alltid bli markert. Og ikke nødvendigvis med liksom parader og den type ting, men det vil bli markert på en eller annen måte. Og det en form for tradisjonsbevaring som ganske, egentlig ganske imponerende og veldig intelligent. Fordi hensikten, ser man, den hele tiden å gi en, skape en følelse hos de som tjenestegjør i dag av at de tilhører noe som større enn dem selv. De tilhører, de står i en tradisjon som på mange måter ubrutt, og som går flere hundre år tilbake i tid. Og det jo det som gjør at når det da skjer sånne ting som, som Falklandskrigen, som på mange måter fremstår som en anakronisme og en merkverdighet, så vil de som altså går inn i det, de vil da være veldig bevisst at nå blir denne 300-400 år gamle tradisjonen utfordret og satt på prøve, og nå det altså faktisk meg som avgjør om denne tradisjonen skal altså leve, om, om vi skal greie å opprettholde denne, denne store tradisjonen. Og det alle som har gått før meg har som lagt ned av innsats og i siste instans livet selv. Og det har i hvert fall slått meg som noe britene veldig flinke til. Og det pågår hele tiden, og det pågår helt uavhengig av sånne litt større offisielle markeringer. De mer egnet på eller egnet til og rettet inn mot å få den britiske befolkningen til å huske og se og verdsette sitt eget forsvar, og det gjør de jo også i betydelig grad. Og det med Gogen. Sverre, tusen takk for at du kom og delte tanker og analyser om Falklandskrigen, og tusen takk til alle dere som fulgte, og ha en fortsatt god kveld.